man kan ikke, hvis der to render andre vejen, eller? Hør deg, har du bilen? Det funker bra, det. Hvor er det? Det er jo klart at det er jo. Ja. Det er jo klart at det er noe virkelig. Jeg tror det er Hva var det som kom? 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 Hva var det som kom?